I fjor delte jeg mine erfaringer etter å ha kjørt ett år med siste generasjon Conti Skandinavia på tømmerbilen. Jeg var veldig fornøyd, og etter det fikk jeg en ny oppgave fra Continental. Å kjøre ett år med noen av de andre dekkene i Skandinavia-serien. Nå over 100 000 kilometer tilbakelagt. På vinterføre, på sommerføre, på skogsbilveier og på asfaltelte veier. Største forskjellen at disse styredekkene har et grøvere vintermønster som mer egnet for blandet kjøring. For meg som sjåfør så merker jeg stor forskjell i form av at dette et mye mer robust dekk som tåler røffere kjøring, samtidig som vi opprettholder levetiden på dekket. Drivhjulene Conti Scandinavia Extreme HD 3 et vinterdekk som spisset mer for ekstremt vinterføre. Dekket har mer safing, som gjør at vi får bedre gripeevne på snø og is, og dermed kan vi legge på mindre kjetting. Ulempen at disse dekkene slites litt fortere på sommerføre, men for meg så det viktigere å ha et godt vinterdekk, og jeg har likevel klart å kjøre helt år med samme dekke. På tilhengeren så fortsetter jeg med HT3, som jeg har kjørt på i 5 år nå. Den ruller år etter år. Vi legger på nye dekk på aksel 1 og 3 til vinteren, og så ruller jeg på dekka ettersom den blir slitt i løpet av året. Det imponerende å se hvordan dekk utvikles fra år til år. Men aller viktigste kanskje å finne det dekket som passer best for deg. Da var jobben gjort. Da blir det en ny runde.